Jeg skal nå intervjue Tor Ånen Kallekleiv. Han er en sjarmerende lokal birkebeiner. Har du en spesiell taktikk? Ja, jeg har for så vidt det. Jeg har en tendens til å åpne veldig hardt da. Dum som jeg, og så glemmer jeg at det finnes mange bakker på slutten. Så i år skal jeg prøve å la være å sprenge åpne da, men kjenner jeg meg selv rett, så kommer jeg til å åpne litt fart i år. Har du noen spesielle konkurrenter? Nei, det har jeg. I år har jeg spesielt store konkurrenter. Han ene kompisen min som jeg har trent sammen med her på arena, han knuste jeg med litt over et minutt i fjor, så han er rimelig hevnlysten. I tillegg har jeg fått en kamerat fra Bergen som har utfordret meg til kamp, som skal sykle Birken for første gang nå, og jeg har jo litt rutine i forhold til han. Men han har vel litt over 7000 kilometer på sykkel nå på litt over et år, og er ganske ivrig, så han er livredd for at han kan slå meg. Så jeg har et veddemål med han, så hvis han slår meg i Birken, så skal jeg slutte med sykling. Så dette kan faktisk være min siste virkebeinerritt. Og så har jeg i tillegg sagt en annen kompis, Andreas, at hvis han kompisen min slår meg, så skal jeg gi sykkel til han. For jeg har ikke bruk for en offroad-sykkel, men ikke har lov å sykle på han. Tjener du mye? Ja, alt er vel relativt. I forhold til de beste som vinner puljen, så trener jeg vel ikke så veldig mye. Men jeg har jo en fulltidsjobb om dagen, så jeg trener vel mer enn en gang for dagen, eller en time for dagen. Så en 10 timer i uken kanskje. Så det er vel forholdsvis mye. Satser du på en spesiell tid? Tid er alltid vanskelig å anslå på Birken, fordi at det kommer så mye an på vær og vind og alt sammen. Men hvis du sier at jeg prøver å bli ca. 20 minutter før merkekravet, da, det må være et greit mål, for da betyr det at det er en viss forbedring fra det jeg klart tidligere. Hvordan forbereder du deg til ritt i år? I år har jeg syklet mye mer enn det jeg har gjort før. Før har jeg trent veldig allsidig. Jeg går birkebeintrippel da. Så jeg har liksom spilt fotball og jogget og gått på jakt og volleyball og svømming og alt mulig. Men nå er vi kanskje over 50% av treningen er ren sykling da. Både terreng og så har jeg kjøpt landeveissykkel. Så jeg har blitt en del landeveisritter. Jeg sykler veldig mye alene. Så det er jo kanskje litt utaktisk, altså det er greit å ha litt erfaring med å sykle sammen med andre da. Så det burde jeg hatt mer av. Om været blir som det er meldt, hva gjør du da? Da koser jeg meg. Jeg har jo et fortrinn hjemme til jeg er fra Bergen, så da liker vi litt regn. Neida. Jeg har jo en liten fortid fra forsvaret da, i jegertjeneste, så vi fryser jo ikke. Vi blir bare blå og så dør vi, som man sier. Så vi liker at ting er litt vondt og det går litt trått, så jeg håper at det kan være et lite konkurransefortrinn for andre da. Men selvfølgelig, det blir jo en mer koselig tur hvis det solen skinner og det er tørt og fint underlag da. Om du hadde punktert, hvor lang tid hadde du brukt på å komme deg på veien igjen? Heldigvis har jeg ikke opplevd punktering på Birken enda da. Det tror jeg skal være glad for jeg er ganske dårlig å skifte dekk. Men jeg tok en liten tørrdrill nå forleden på landeveissykkel hjemme, og jeg tror jeg ligger vel tett opp under 7-8 minutter, så det er nok litt for lang tid. Så da skal merkekravet holde hardt. Hva fikk deg til å bosette deg på Rena? Det var litt tilfeldig egentlig. Egentlig skulle jeg bare ta 1 år på skolen her. Og så ble jeg med i studentsamfunnet, og jeg er jo glad i jakt og sykling og ski og alt sammen. Så jeg er veldig glad i stedet da. Billig å bo her, og bra studentmiljø og bra nærmiljø. Nå har jeg blitt der i 6 år, og jeg er på mitt 7. år da. Så det er mye, mye fint med Rena. Det er en liten sånn bortgjemt perle. Hva gjør du på fritiden? Jeg har 2 jakthunder da, som krever litt tid, og ellers er det jo Birken som er i hodet på meg stort sett hele tiden. Så har jeg et hus som jeg driver og pusser litt opp, og så da er det vel ikke mange timer igjen til andre ting. Du delte opp på rennet. Hvordan gikk det? Rennet gikk ganske greit. Litt misfornøyd med skiene. Jeg hadde smørt litt for tjukt lag på, sånn at det streket ned i hele veien før jeg kom opp til toppen på Midtfjellet. Da begynte de å fungere da. Så det var trått hele veien til da. Men jeg hadde i hvert fall feste da, i motsetning til ganske mange andre som hadde mye ising. Så jeg gikk på en rundt 3.20. Så helt greit tid. Gleder du deg til rittet? Da var det etter vær igjen da. Ja, jeg gleder meg, men jeg gruer meg litt, og jeg er livredd for å beslotte de jeg skal konkurrere mot, og at jeg
ikke skal klare de målene jeg satt med da. Men når jeg først er i gang og når jeg begynner å kjenne at jeg nærmer meg målstreken, da begynner det å krible. Det er en ordentlig god følelse. Og da har man glemt alt det vonde som er underveis. Bruker du et spesielt merke på sykkelen? Ja, nå har jeg syklet på Nakamura-en min. Dette blir tredje Birkebeineren jeg sykler med den da. Så det er jeg veldig fornøyd med. Jeg føler det er veldig mye sykkel for pengene da. Men han er snart moden for utskiftning, men da vet jeg ikke hva det blir.